Pause. You want to be in this in a club I got everybody? Og vinner i NRK statsfinale 2018, Thomas Holberg i NRK Vegard Levanger! Og vi vil lyst til dem, og vi får se dem igjen på premieterien på bakken som alle de andre som har kjørt finaler her i dag. Vi tar